Jeg hørte på en diskusjon på NRK P2 i Etikketaten nå i kveld. Jeg laget mat. De pratet om det med dusjing etter gymtimer og sånt på skolen. Om unga skulle få sånne skillevegger mellom dusjavluka, slik at de kunne dusje hver for seg, framfor å dusje samlet sånn kollektivt og hel gjeng sammen, og vare nakne sammen liksom. Og det var liksom for eller imot det å sette opp skillevegger da. Og jeg er veldig for det å sette opp skillevegger på dusjer, for jeg er slik selv. Jeg vil ikke dusje sammen med andre mannfolk, så derfor går ikke jeg på offentlige bad. Helt på andre plasser der du må dusje før eller etter timen, liksom, etter det du har gjort. Så det er eneste grunn til at jeg ikke oppsøker offentlig bad, så er det den dusjesituasjonen der du må dusje sammen med andre nakne mannfolk, for det blir meg skikkelig imot. Jeg kunne dusje sammen med damer, men ikke med andre menn, for det er noe til det ekleste jeg vet. Jeg blir kvalmt av det bare med å tenke på det. Så på grunn til at de har sånn dusjkrav, og at dusje er felles, så oppsøker de til offentlig bad. Selv om jeg er veldig glad i å svømme og bade og sånn, så forholder jeg meg det til. Da blir det forbeholdt sommeren og Mjøsa, der jeg kan skifte i fri og ro på stranden og slett denne helvete dusjingen som jeg hater som besten. Jeg er ikke noe glad i å dusje seg selv, men jeg skjønner at man dusjer når man skal i offentlig bad, men da burde det være i adskilte dusjavluker for hver person. Der burde det være et krav i Norge i dag at det er adskilte dusjavluker, både på sånn skolebad og på offentlig bad for hele allmennheten. Der burde det være et minstekrav at de oppretter sånne dusjavluker. Jeg vet de har gjort det på en badehall på svømmehall på Gjøvik, men den svømmehallen er stengt for tiden og skal pusses opp. Men jeg håper det tilbudet kommer på plass etter de har pusset opp svømmehallen, for det er et tiltak som jeg føler er påkrevd. Det er veldig fint så klart at folk kan være nakne sammen og ha et naturlig forhold til egen kropp og til nakenhet. Det er jeg veldig tilhenger til. Men jeg mener at vi skal ikke bli presset inn i en sånn situasjon der vi må dusje sammen med andre folk til samme kjønn. Det mener ikke vi skal bli presset inn i, for når vi er på et offentlig bad, så er det plikt å dusje både før og etter. Og da er det på de fleste bad, så er det ikke noe avluker. Der står du sammen i en digert rom, en stor gjeng med nakne mannfolk, og der synes jeg rett og slett er kvalmt for min egen del. Jeg har ikke det forholdet til kroppen min, at jeg klarer å være naken sammen med andre menn, og ikke bare at jeg ikke liker å vise min egen kropp for andre menn, men jeg liker heller ikke å se andre menns kropp for mine øyger. Der synes jeg liker ikke mannskropper. Jeg synes det er kvalmt å se på nakne mannfolk. Og det er også en av grunnene til at jeg ikke vil dusje sammen med nakne menn. Det går begge veier. Jeg vil ikke bli sett naken til andre menn, men heller ikke se andre nakne menn. Så der støtter helt det som ble sagt i den etikketaten. De som støtter det, at vi bør opprette dusjvegger, eller adskilte dusjavlukker, da, for alle som skal dusje. Det mener jeg bør være et minstekrav, og det er... Ja, rett og slett, det må komme på plass, føler jeg, både på skolesammenheng og på offentlige bad for alle folk, både for barn og voksne, som mener vi bør ha et tilbud i hvert fall om å kunne dusje adskilt. Det bør være, jeg vil si at det er en menneskerett å få dusje adskilt, rett og slett en menneskerett.